Man vil si at det er ikke noe å si for hurtigheten. Kampeffekten fra dem kan være noe begrenset. Men noe av det viktigste for en sjef, det er å vite hva foregår, hvor er fienden. Nå kommer jegeren tilbake. Kompani klarer å komme I ryggen på sånn. Var det sant? Ja, det var det.